Çakal. Ligger utenom i den stien? Oppe i rød. Nei, den ligger ikke noe bestemt. Den Ja. Må hun pakke sammen og sånn da, Marit? Nå tror jeg vi må gi oss. Den var jo bra, men vi fikk kanskje ikke med den. Jeg filmer litt her nå, så det er litt trøtt jeg nå. Veldig bra, den fikk jeg med. Fikk du med den? Den fikk jeg med.